hjemmebane og så mange publikummer, så er det utrolig gøy. Det er ikke sikkert jeg får sjansen til å kjøre her så mye mer nå, på noen år i hvert fall. Hvordan føltes det å komme over mållinja som nummer én her på siste etappen? Det er alltid gøy å komme først over mållinja, det er det. Det var helt utrolig, og jeg aldri trodde jeg skulle vinne, aldri. I hvert fall ikke når det kom til spurt, jeg hadde trodde jeg skulle ta meg, men jeg er en god spurter, så jeg trodde jeg hadde en liten sjanse, men ikke at jeg skulle ta meg. Fin etappeseier til Jocke Bianchi, det skal du ha, Kristoff. Watching them, here he comes. He doesn't look a thing like Jesus, but he talks like a
gentleman like you imagined when you were young. Bare det et sånn stort glis, og det tror jeg kommer til å være, i hvert fall i dag, men jeg tror jeg skal sette av morgenen til å glise. Åge Borgersen svarer veldig bra! Han svarer veldig bra! Skal du klare dette da, Reidar? Jeg! Ja! Det er Borgersen, Supermann fra Krokstad og Petter Tønstad som vinner dette her! Ja da! Borgensen in Joker, Norway.